Jeg er på Vollebekk i Oslo for å besøke Silje Sirnes Vinje. En sprudlende jente på litt over 30. Om ikke navnet klinger kjent, kan det være fordi Silje først og fremst jobber med barn. Hun er nemlig en av programlederprofilene på NRKs barnekanal, NRK Super. Da kom vi inn! Her er en egen velkomstkomitee. Hei! Egil Svart. Silje. Jeg gleder meg til å møte deg, altså. Jeg er en av dine store fan. Silje er kjent fra NRK Super som Super Silje, men starten på TV-karrieren var i TV 2 som reporter i nyhetene og i ungdomsmagasinet Hva skjer da? Etter at Silje ble hentet til NRK, har hun vært programleder og reporter for flere barne-TV-programmer, sist i Barnas Superquiz. I tillegg er Silje artist med flere plateutgivelser bak seg, og hun har laget tegnebok for barn. Silje er nemlig mer enn gjennomsnittlig opptatt av unger. Jeg har denne tavla. Ja. Og så har vi gjort det veldig enkelt at her er utgangspunktet. Her er der vi er nå. Og mellom der skal det finnes en tros- og en livshistorie, tegnet med enkle streker. Du vet at det er fryktelig utfordrende å tegne en troshistorie på så lite brett. Ja, jeg hadde ikke klart det. Nei. Og akkurat den setningen har jeg hørt flere ganger. For de fleste av de tidligere gjestene har ganske blygt sagt at tegning ikke er den sterkeste siden. Men for Silje er det tvert imot. Jeg tegner meg selv som liten. Her er meg som baby, kan man si. Nei. Dette her overgår alt jeg har sett nå i denne serien. Se meg. Hurra, her da. Her ble jeg født. Er jeg fin? Ja, det er fantastisk. Hvor lenge siden er det? Det er jeg nesten nyfødt. Ja, og det var? 81 er jeg født. I 81? Ja da. Glad det er 80-tallet. Dette er en slags engel. Sånn. Her er jeg, dette er barndommen min da, som ser ut som barndom. Riktig. Og da snakker vi fra 0 til 10, eller? 0 til 10, 11, 12, kanskje. Lurer du på engelen? Ja, jeg lurer på engelen. Ja. Fordi, lå den liksom over hele barndomstiden din? Er det... Jeg er jo vokst opp i en familie med to foreldre som begge studerte teologi. Og pappa, han er pastor. Så fra jeg var ganske liten av, så var de selvfølgelig aftenbønn med meg. De sang med meg på kvelden og sånne ting. Og så hadde jeg en favorittsang, og det var «Jeg har en engel som følger meg». Og det, jeg husker jeg hadde en sånn oppfatning da jeg var liten, at jeg kunne ikke bare ha en engel som på en måte gikk bak meg, for jeg var så aktiv. Jeg sprang så mye og gjorde så mye ting, så jeg måtte ha en supermann-engel over hodet. Så det er supermann-engelen min. Så den følte meg ganske mye gjennom hele barndommen, faktisk. Han lå sånn over hodet mitt. Så jeg husker jeg var ganske stor når jeg liksom på en måte sluttet å hilse på supermann-engelen min. Så det, han... For du trodde det? Jeg trodde han var der. Jeg hadde en sånn reell tro på at denne supermann-engelen var over hovedet mitt, da. For, ja, men er du nå sikker på at den ikke er det, da? Nei, kanskje han er det. Jeg vet ikke. Men jeg sluttet liksom å... Ja. Jeg tenker han vel ikke så konkret lenger som jeg gjorde da jeg var liten. Men da jeg var liten så var det en sånn kjempetrygghet for meg. Var det den der supermann-engel som var over hovedet mitt og passet på meg, da. Ladies first. Thank you. Åh, deilig. Nei, det er ikke deilig, altså. Hva? Vestlandet, det er Regne. Så fint. Som dialekten tilsier, hører Silje hjemme på Vestlandet, nærmere bestemt i Haugesund. Og i dag skal vi tilbake til Siljes barndomsparadis. Ikke barndomshjemme, men hytta. Er du ofte her? Jeg er ganske ofte hjemme. Jeg er veldig glad i å være på Vestlandet. Det er jo noe eget med å være her, vet du. Hima? Hima, ja. Hima hos nær mor og far. Hvor lenge har du bodd i Oslo? Jeg har bodd i Oslo i... Oi. Det er 10 år da nå. Og så er dette hima? Ja. Men jeg skal hjem til Oslo, men jeg skal hjem til Haugesund. Tror barn annerledes enn voksne, Silje? Jeg tror unger, altså... Om de tror annerledes. Jeg tror unger kan ha ganske sterk tro. Jeg tror unger
Jeg tror man skal ta barn sin tro på alvor. Det tror jeg. Kan du huske hvor tidlig du selv begynte å få en tro og et gudsforhold? Ja, det kan jeg. Jeg tror kanskje altså, mine tidligste minner av en tro, det var nok kanskje når jeg var 3 år. 3 år? Ja. Og da husker jeg, mamma og pappa var jo alltid sånn som ba aftenbønn sammen med oss, og de sang for oss. Og jeg husker jeg har et ganske sånn klart bilde av den der supermann-engelen som fløy over hovedet mitt da jeg var 3 år. Så jeg må nok ha hatt en opplevelse av ting ganske tidlig. Jeg tror nok det var en sånn trygghet for meg da jeg var liten. Så man skal ikke være så redd for å eksponere unger for ulike måter å forstå livet på, ulike trosyn. Disse spørsmålene kommer jo litt av seg selv. Ja, det gjør jo det. Er det et liv etter døden? Hvor er bestemor nå? Absolutt. Jeg husker jeg lurte veldig på det da jeg var 5 år og farmor døde. Hvor var farmor henne nå? Jeg trodde jo at hun var i himmelen, for det hadde jo blitt fortalt. Men det var litt sånn trygghet å vite at hun var i himmelen. Her, altså, det er jo vakkert. Ja, ja, det er kjempefint. Men hvor er vi? Altså, vi skal på hytta deres, ikke sant? Ja. Og der er mor? Der er mor. Hun er der ganske ofte. Dette her er jo en av mine favorittsteder. Det er kanskje mitt store favorittsted. Er det det? Å, ja. Kommer til Kveldvåg, der er det fredfullt. Hva? Se her oppe. Her er hytta, vet du. Er det det? Den øverste. Den der oppe? Og så dette her er sjøhuset vårt bak her også. Her nede. Jeg brygger. Du, dette ser jo bare strålende ut. Det kommer noe lettere vær, vet du. Ja, ja. Det er strålende. Hæ? Det blir fint. Kom igjen. Oi, sant. Jeg spinner. Kom igjen, gamle far. Hva? Ja. Hvordan er det med kondisen? Jeg er helt nedpå der, altså. Det er en bratt bakke opp her. Men hvilket sted. Ja, du, her er det så fint. Hallo! Kjekk å se deg! Hei! Oh, velkommen hjem! Takk for å komme hjem! Ja, deilig. Skal ikke hilse på meg, altså? Jo, Egil! Nei, du hilser ikke på meg! Jeg er gjest, og datteren skal du hilse på! Velkommen, Egil! Kjekk å se deg! Nå kjenner jeg dem! Se på disse to her! Jeg er ikke kommet til noen fiskevær, altså! Nei, ja. Du skal lage kaffe? Ja, er det mulig? Jeg synes kaffe just. Skal jeg hjelpe deg, eller mamma? Ja, du er bedre blande enn meg, du. Hvordan var hun som barn? Silje har alltid vært enkel å ha med, for hun har hatt så godt humør. Og alltid fortalt mye. Og, ja, det har ikke vært noe problem med henne. Kjempegreit. Hatt gode venner. Mm. Du har vokst opp i et misjonærhjem, på en måte. En pastorfamilie, vil jeg si. En pastorhjem. Jeg merker på en måte aldri noe til at de hadde vært misjonærer, på en måte. Så en pastorhjem. Prestefamilie. Hvordan preget det hjemmet? Det ble jo tatt med flyttet en del. Og så ble det jo til at jeg var mye alene med ungene, for mannen min var jo opptatt hele tiden med menigheten. Jeg gikk på kontor og kom hjem og gikk på et eller annet nytt møte og gikk på en eller annen kommitté og et nytt møte, så husker jeg en gang vi satt hjemme og så spiste, så kommer Steinaren der og så sier Silje: «Å, pappa, kommer du på besøk? Så kjekt!» Kjenner jeg bare svetter og kjekt. Kjenner du deg igjen? Sånn, linjer på troshistorien min på barndommen, den går liksom opp. Ja, men, der. Ja. Så kommer en tenåringstid. Ja. Tenåring, skriver jeg her da. Mm. Det var litt mer sånn. Det var det. Nå krøller den seg litt. Hvor bor du hen når dette skjer da? Hvor er du født? Jeg er født i Haugesund. Men ja. Jeg er jo pastordatter, og det medførte at vi flyttet en del rundt omkring. Så her bodde jeg både barndomstid, Haugesund, Tromsø, Drammen, tilbake igjen til Haugesund, så Krokstad-ski. Og så kom jeg over tenåringstid, og da flyttet jeg meg til Haugesund igjen.
Ja vel. Så dialekten har festet seg fra Haugesund? Ja, det har han. Og den engelen, den klarte å holde orden på hvor dere bodde? Ja, den fikk sammen med meg overalt. Som barn så var jeg veldig trygg på det jeg trodde på. Og det var jo for så vidt også som tenåring. Men jeg husker i tenåringstid så blir man på en måte... Altså, man blir mye mer utfordret av venner rundt omkring. Og jeg husker at spesielt i tenårene så var jeg ekstremt redd for å bli satt i bås. Ja, vel. Sammen med på en måte kristne og mennesker jeg ikke nødvendigvis kunne på en måte identifisere meg med, da. Og det var grønt ring i nesa og ring i leppa? Jeg var jo litt opptatt av at jeg ikke ville alltid... Eller, jeg ville ikke gjerne identifisere meg med sånne såkalte kjipe kristne. Jeg følte ofte at mange hadde en sånn oppfatning av at kristne måtte liksom leve, altså være litt sånn regelryttere, og vi måtte være liksom moralens høyborg og leve etter sånne voldsomme på en måte, regler. Som jeg ikke nødvendigvis kjente meg helt igjen i, da. Det var jo veldig fritt hjemme hos oss. Vi fikk lov til utrolig mye. Vi var liksom... Ja, de ungene som fikk lov til å være med på alt, fikk lov til å være sent ute. Det var ikke noe sånn... Vi ble aldri lagt noe bånd på. Ja, altså, når jeg ble kristen da, som 16-åring, så møtte jeg dette litt selv. At du kan ikke være kristen når du har så kort og kjørt, når du bruker sminke, når du skulker litt på skolen. Altså, møtte det der så mange plasser, at når du er kristen skulle være sånn og sånn og sånn. Og, sånt. Og det synes jeg var så feil, for jeg tror at troen den kommer innan til. Det er ikke noe du klær på og du vil vise til andre. Så jeg tenkte at jeg skal aldri overføre noe sånt til ungene mine. Det skal ikke være helt bare enkelt å være kristen og tenåring, tenker jeg. Jeg synes man skal på en måte gå gjennom litt og reflektere litt over det man står for. Hvis det er bare enkelt, så har man ikke, da har man ikke gått grunnet nok inn i ting, tror jeg. Mamma er et forbilde i mye, men hun er ikke med deg ute og fisker. Nei. Der nei, det... synes jeg hun har sviktet litt. Ja, nei, det er pappa. Det er pappa-greia. Det er meg og pappa. Er det pappa-departementet? Det er pappa-departementet. Så jeg pleier alltid å fiske med pappa, men han er dessverre ikke her i dag. Så da får du være stedfortreder og hjelpe til. Kanskje vi drar den der greia. Og det er? Det er den der motoren. Det er det meg som skal gjøre. Hvis jeg ikke blir sterk nok. Jeg skal klare det. Jeg skal se om jeg klarer det selv. Men av og til... Ja, den er litt vrin. Ja, men jeg har jo ikke noe tøy til deg. Dette ordner seg. Utstyr, altså... Jeg... Ja, du, dette ordner seg. Har du sånn oljehyre? Jeg skal finne adressen min, skjønner du. Sånn. Denne her. Skal jeg ha på meg, så kan du få låne pappa sin fiskehatt. Få lykke. Nå er du klar. Sånn. Er du klar for å fiske? Ja, jeg snakker nesten ikke norsk lenger. Jeg føler meg som en fransk mann. Mafia-boss, det er du. Er det mafias? Mafia. Mafios. Ung voksen. Riktig. Jeg tjener meg selv igjen, da. Så her er liksom tidlig 20-året, og da var liksom tro litt oppi her. Da var den der. Ja, for da var jeg liksom så inspirert, og klart da kommer du liksom fra tenåringstid, hvor man har kanskje landet litt og på en måte har gått gjennom en del spørsmål. Føler man på en måte seg tryggere litt på hvem man er. Og så flyttet jeg jo til Oslo, og her treffer man mange likesinner, et stort miljø. Og her begynte jeg det som heter SUB. Sub-church? Ja, sub-church. Du? Mm. Det var en, sånn der, en litt mer musikkorientert rocka-menighet, hvor de drev en rock-scene som jeg synes var veldig kjekt å være en del av. Nettopp. Så det kom liksom litt fra et sånn traustere kristenmiljø og fant sub-church, og kjente at her kan jeg på en måte føle meg litt hjemme. Du, nå begynner det nesten å småregne litt. Også. Nei, det er. Men det er bra for fiskelykken. Er det sant? Ja, ja. Litt reggen, det er bare bra. Du er positiv, du altså. Vestlending, vet du. Ja. Ok. I hvert fall tøyet har gått her, ser jeg. Sånn. Her er jeg liksom... ja, passert 25. Da går det faktisk litt sånn igjen, altså. Så her er vel sånn, sånn tidlig i 20-årene, er man liksom der en... Overvisst, tydelig. Overvisst, tydelig. Ting er litt mer svart-hvitt. Her begynner det å på en måte bli litt mer sånn igjen. Helt til jeg på en måte, sier for et par år siden,
begynte gulvet å være sånn igjen. Da er du voksen med tydelige meninger, tydelig overbevisning. Mm. Og så begynner du å stille spørsmål ved dine egne overbevisninger. Mm. Jeg tror litt av bakgrunnen for dette, da. Her begynner jeg på journalistisk skolen. Oh, ja. Og samtidig som jeg begynner også å jobbe som nyhetsreporter. Og klart at da fikk jeg et yrke hvor man lever av å stille spørsmål hele tiden. Men du, vi må ha en avtale. Ja. Hvis vi får fisk, ja, så er det du som knerter den. Jeg knerter? Jeg knerter aldri fisk. Tøyser du? Nei, nei. Jeg tøyser ikke helt tatt, så du får knerter den. Ellers hiver jeg den uti, og da hiver jeg gjerne hele snøren uti. Jeg trodde du hadde vokst opp i fjæra her. Ja, jeg har vokst opp med pappa, da. Det er han som fikser det. Det er han som knerter? Det er han som knerter. Hvor stor er du, Egil? Hva? Hvor stor er du? Alt for stor. Du skal ha en stor vest? Gjør ikke noe om det er dekning til 100 kilo. Ok. Og litt til. Kom og se. Er du klar? Ja, ja, men. Nei! Ok. Det er mulig du må ta av. Å være en kristen, det er jo fryktelig vanskelig. Å forstå på en måte hvordan verden er satt sammen, og hvordan Gud fungerer, og hvorfor han er til stede tilsynelatende i noen situasjoner, og hvorfor han ikke er til stede i andre. Det er jo ikke noe enkelt. Noen bruddstykker i livet har man tenkt, Gud eksisterer ikke, dette, det finnes ingen Gud, og sånne ting. Men det har ikke vært logisk for meg, da. Jeg har liksom kjent veldig at jeg trenger den plattformen. Det er på en måte det vanskeligere og tøffere for meg å komme til den konklusjonen at Gud ikke eksisterer enn at Gud eksisterer. Jeg er ikke så sterk, vet du. Jo. Er det? Wow! Da synes jeg bare at du over der. Klar? Ja. Oi, oi, ja! Det er såpass! Det er full gass! Det er sånn pappa pleier å kjøre dette. Ja, veldig fint. Det er deilig. Stedelig. Fryktelig mye jeg ikke skjønner og forstår med troen min. Som jeg synes det er vanskelig på en måte også å akseptere. Men samtidig så veier den der tryggheten jeg har i det verdensbildet, da. I det på en måte at Gud er nær, det eksisterer en Gud. Jeg kjenner at den vektskålen der på en måte er så mye tyngre, da. Det veier liksom opp for alle ubesvarte, rare spørsmål som man kanskje ikke får svar på. Det blåser, vet du. Jeg ser ikke noe på grunn av dette håret mitt. Litt rust, det tåler fisken. Ja, det gjør det. Sånn. Hvor skal vi gjøre av fisken, Silje? Altså, nå strømmer du over fisken. Er det plass fisken i fryseren, eller? Du, vi kan prøve fiskesangen min, vet du. Har du fiskesangen, ja? Ja, kom igjen. Kjenner du til fiskeren på kajen? Han som heter Tor og er så glad. Han vil fiske makrelen og heien. Sånne flotte fisker vil han dra. Men det går ikke alltid sånn, for når snøret går i bånd, da kjennes taren ut så mange tonn. Ja, ja. Det var en fin tur, da. Ja. Gjør ikke noe man ikke får fisk så lenge det koser med å sitte og prøve. Av og til er det jo deilig å slippe å få fisk, også. Ja. Slipper å styre med det. Slipper å knerte. Ja, det var ikke. Må du ta ikke brygget, da? Ja, da. Bra. Er det forskjell, Silje, på barnetro og voksentro? Ja, det er det jo definitivt. Men det er noe veldig fint med barnetro, da. For barnetroen min var så trygg og konkret. Som denne konkrete liksom, supermann-engelen. Jeg tror kanskje vi mister litt av det når vi blir voksne. Det er noe fint ved å på en måte tenke på en måte Gud og
nærvær av Gud så konkret som man gjør når man er liten. Da. Ber du som barn til Gud? Nå? Jeg gjør det, da. Det gjør du. Ja, ja. Det gjør jeg. Jeg tror kanskje mine bønner blir ofte veldig enkle. Enkle og konkrete. Det er litt sånn der, pass på oss. Eller veldig, veldig sånn, jeg ber kanskje noen ganger litt sånn som jeg gjorde da jeg var barn. Denne engelen, når sluttet den å fly over deg? Den har jo egentlig vært med meg ganske lenge, da. Men jeg sluttet kanskje å tenke den så konkret som jeg gjorde da jeg var barn. På en måte med sånn supermann-drakt og vinger og kappe og sånne ting. Så det, den sluttet kanskje å se sånn ut. Men en følelse av å bli varetatt og ha et nærvær av Gud eller en engel, det har jeg egentlig kanskje hatt med meg helt til jeg ble voksen, tror jeg.